Fremtiden er fornybar og elektrisk, og for at vi skal få det til, så må det bygges et godt fundament. Og det fundamentet det mener regjeringen har levert på. Men før jeg går igjennom fundamentet, så tillater jeg meg å komme med en liten refleksjon. Det å sitte i posisjon er interessant, for da får man være med og ta beslutninger. Men ulempen er at når regjeringen skal ta beslutninger som skal behandles her i Stortinget, så tar det tid. Sakene må utredes og behandles på en god og forsvarlig måte. Det å sitte i opposisjon har sine fordeler, fordi man har tid til å være utålmodig. Her hos oss reflekteres dette gjerne gjennom at opposisjonen finner ut hva regjeringen har tenkt å fremme av saker, for så å fremme dem selv, og deretter forteller at regjeringen intet gjør, men blir instruert av Stortinget. Ja vel, ja vel. Men nok om refleksjoner, så til fundamentet. Det første vi måtte ta fatt på var arven etter den forrige regjeringen, nemlig de grønne sertifikatene. Det ble innført i 2011, og en rekke utbyggere før 2011 hadde fått politiske føring på at om de startet opp byggingen, så skulle de få være med i ordningen når den ble innført. Så enkelt ble det ikke. Mange grunneiere satset gård og grunn i den tro at de skulle få sertifikater, men sertifikatene uteble. Etter at vi overtok, satte vi fart på det arbeidet, og ved første kontrollstasjon av ordningen med Sverige fikk de fleste oppfylt sine krav, og vi fikk gjort opp våre forpliktelser. Det neste var at vi så at sertifikatordningen ikke traff riktig slik som vi hadde trodd. Det meste av ny kraft kom i Sverige, og ikke hos oss. Det ble behov for en ny gjennomgang av vilkår, og vi så at vindkraften kom særlig dårlig ut. Derfor har vi jobbet med å få avskrivningsregler for vindkraft som er tilpasset markedet. Saken ligger til ratifisering, og vi regner med at det kommer på plass. Det neste vi måtte ha fatt i, var en rapport som var bestilt av den forrige regjeringen. Reiten-utvalget fremla sin rapport «Et bedre organisert strømnett» våren 2014. Rapporten ga oss råd om organisering og ruste opp nettet for en bedre fremtid. Det var behov for endringer for at vi skulle være i stand til å bygge fornybarhetssamfunnet. Dagens organisering trengte å strammes opp, og det var behov for endring i energiloven, egentlig å sluttføre de endringene som allerede ble påbegynt i 1991. Dette arbeidet startet umiddelbart, og endte opp med en saken vi hadde til behandling her i Stortinget rett før påske, endringer i energiloven. Vi har fått på plass de endringene som er nødvendige for at vi skal få et nett som er organisert på en best mulig måte, og er i stand til å møte kunder og forbrukere som ikke bare skal motta strøm, men også kunne være nettoleverandører i nettet. I tillegg så holder vi på med å tilbakeføre energiloven, slik at også andre enn Statnett kan bygge ut kabler til utlandet. Jeg skal ikke forskuttere en lovendring, men det er et ønske at private kan komme på banen sammen med Statnett, slik at flere kreative aktører kan skape flere grønne arbeidsplasser i Norge. Det neste som ligger i fundamentet om en fossil fremtid, handler om at vi må få søknader om utbygging gjennom byråkratiet og forenkle saksbehandlingen. Vi har gitt mange konsesjoner, forenklet saksbehandlingen og kommet i gang med utbygging, slik at de som ønsker å bygge ut skal nå fristen i 2021 for å få sertifikater. Det ligger til rette for en storsetning på utbygging av fornybar energi. Det å legge til rette for en storsatsing på fornybar energi må skje samtidig som vi bygger ut nettet, altså overføringskapasitet. Det nytter ikke å få lov å bygge ut ny kraft om man ikke når markedet med kraften. Derfor har vi satt stor fokus på å bygge ut og forsterke nettet i Norge. Og det er gitt mange konsesjoner og mange store prosjekter under bygging. Nytt transmisjonsnett i Lofoten er på plass, og det er også gitt konsesjon til bygging av Bjerkvik-Skaidi. Jeg nevner disse av den enkle grunn at det er 2 store prosjekter som er viktige for min landsdel. Men det er mange andre store utbygginger som er på gang, og det legges opp til en investering ikke bare i transmisjonsnettet på 50 milliarder de neste 10 årene. Det skal investeres ditto i distribusjonsnett, og det må til skal vi kunne få bygge ut ladekapasitet for elbiler, eller å legge til rette for landstrøm i våre havner. I tillegg må vi legge til rette for grønne arbeidsplasser. Det arbeides kontinuerlig med, og til høsten legger regjeringen fram sitt arbeid knyttet til grønn konkurransekraft og ny industrimelding. Men vi setter ikke og venter, og energimeldingen er siste hånd på verket, sammen med en endring i konsesjonsloven, hvor vi innfører en ANS og en DA-modell for å sikre forutsigbar kraft for industrien. Vi åpner for utbygging av kraft i vernet vassdrag for å forebygge flom og skred. Vi fortsetter å forenkle med å ta bort samlet plan for vannkraftutbygging, samt at vi lager en plan for bygging av vindkraft. Det er sådd tvil om opprinnelsesgarantiene, noe vi har parkert, på samme måten som vi opprettholder kommunens rett til å beholde konsesjonskraft og konsesjonsavgifter. Vi slår fast at ryggraden i vårt fornybarsamfunn er vannkraften. Vi åpner for fornybare prosjekter knyttet til havvind med å foreslå å realisere et demonstrasjonsprosjekt. Vi avvikler de grønne sertifikatene og signaliserer at vi for fremtiden
ikke ønsker å subsidiere kjent teknologi, men heller vil bruke subsidier til ny teknologi og nye muligheter.